Sirkulasjonssystemet består av et pumpesystem, hjertet, og et rørsystem, blodårene, arteriene og venene. Sirkulasjonssystemet sørger for hurtig transport over avstander der diffusjon ellers ville gå for langsomt. Det frakter oksygen fra lungene til vevet, og så frakter det karbondioksid fra vevet til lungene. Det frakter næringsstoffer fra fordøyelseskanalen til cellene. Det frakter avfallsstoffer fra vevet til utskillelsesstedene, f.eks. nyrene. Det frakter hormoner og proteiner fra endokrine kjertler til målceller, altså fra der de blir produsert til der de skal brukes. Det transporterer varme fra vevene til overflaten, regulerer kroppstemperaturen. Det beskytter organismen mot infeksjoner, hvite blodceller og antistoffer sirkulerer i blodet. Og så til slutt bidrar det til stabilisering av kroppens indre miljø, dvs. pH, joner, væskemengde, osmolaritet osv. Hjertet er delt i to med en kraftig skillevegg, så vi har to halvdeler som fungerer som en pumpe. Vi har altså da to pumper. Hver pumpe pumper blod gjennom hvert sitt kretsløp, det lille kretsløpet, det lungekretsløpet, og det store kretsløpet, det systemiske kretsløpet. Det systemiske kretsløpet, altså det store, pumper oksygen i blod ut i hele kroppen. Lungekretsløpet, det lille kretsløpet, pumper oksygenfattig blod til lungene for reoksygenering. Høyre ventrikkel pumper blod gjennom lungene. Venstre ventrikkel pumper blod ut til alle kroppens organer og vev. Hjertet virker som altså to adskilte pumper. En som pumper til lungene, og en som pumper til resten av kroppen. Det er viktig å merke seg at sirkulasjonssystemet er parallellkoblet. Arteriene er parallelle tilførselsveier for blod til kroppens organer. Det fører til at alle organene får tilført oksygenrikt blod. Det gjør det også mulig å endre fordelingen av blod som pumpes til de ulike organene ved endrede behov. Omfordelingen skjer ved at diameteren på arteriolene endres, altså de små arteriene. Redusert diameter fører til redusert blodtilførsel. Næringsstoffer og annet vi får i oss via munnen absorberes fra tarmen via blodet. Blodet som kommer til bukorganene filtreres gjennom leveren før det strømmer tilbake til hjertet og pumpes ut i den videre sirkulasjonen. Og hensikten med dette er beskyttelse. Beskyttelse mot farlige eller kroppsfremmede stoffer, for eksempel legemidler som vi måtte ta i oss. Denne figuren viser fordelingen av hjertets minuttvolum i en normalsituasjon. Altså det blodvolumet som pumpes gjennom hjertet i løpet av et minutt. Det gjelder både lungekretsløpet og det systemiske kretsløpet. Bildet viser blodet fra venstre ventrikkel og hvordan det fordeles til alle kroppens organer, altså ut i det systemiske kretsløpet. Det behøver ikke være sammenheng mellom størrelsen på et organ og den blodmengden organet mottar. For eksempel så utgjør skjelettmuskulaturen ca. 45% av kroppsvekten, men den får bare snaut 20% av blodmengden som pumpes ut. Og motsatt, nyrene utgjør en bitte liten andel av kroppsvekten, mindre enn 1%, men får over 20% av blodvolumet. Altså, et organs blodgjennomstrømning betinges ikke av størrelsen på organet, men av organets funksjon.